Olje- og gassindustrien står for en stor andel av de totale klimagassutslippene I Norge. Equinors nye klimaambisjoner innebærer reduksjon av utslipp I Norge med 40% innen 2030, 70% innen 2040, og så nær null utslipp som mulig innen 2050. Hvordan skal vi kutte? Vi jobber med en rekke tiltak langs hele kysten. Siden 2008 har vi gjennomført mer enn 370 store og små operasjonelle forbedringer, som til sammen har redusert utslippene, tilsvarende 850 000 personbiler årlig. Og arbeidet fortsetter. Vi jobber også med elektrifisering av anlegg og plattformer. Dette betyr at våre operasjoner driftes med strøm, I stedet for eller I tillegg til gass. Troll A og Johan Sverdrup allerede I gang, og flere andre vil de neste årene bli helt eller delvis elektrifisert. Hywind Tampen blir verdens første flytende havvindpark, som forsyner olje- og gassplattformer med kraft. Havvind kan bli en ny norsk storindustri med global rekkevidde. Vi har ambisjoner om flere prosjekter. I over 20 år har vi drevet med karbonfangst og lagring på norsk sokkel. Dette teknologi som hindrer CO2 å slippe ut I luften. I stedet kan den lagres, for eksempel under havbunnen I Nordsjøen. Nå ønsker vi å realisere storskala prosjekter sammen med industri og myndigheter. Vi ser også på muligheter for produksjon av ren hydrogen og jobber med flere andre lavkarbontiltak. Equinor ønsker å utvikle nye løsninger og sikre fremtidig verdiskapning, samtidig som vi kutter klimagassutslippene. Ingen har alle svarene, men vi vet at suksess bare mulig gjennom innovasjon og samarbeid.